Oppsparingsannuitet. Vi skal her se på oppsparingsannuitet og begrense oss til å se på tilfelle med tre terminer. Altså vi skal utlede denne formelen for S3an. Ved oppsparingsannuitet så setter vi inn en konstant kapital K, et innskudd, og det gjør vi her tre ganger. Første gang der, andre innskuddet der, og tredje og siste innskudd her. Etter siste innskudd så venter vi en termin til hit, og deretter spør jeg spørsmålet, hva er summen av oppspart kapital i en termin etter siste innskudd, altså hva er oppspart kapital ved dette tidspunktet. Så la oss se da på det siste innskuddet her, det forrente seg bare i en termin. Og da vet vi fra renteformelen at den kapitalen vi får her er K 1 pluss R når renta er R. Og den kan vi gjerne kalle K1, for den forrente seg bare i en termin. Det innskuddet her, altså innskudd nummer 2, det forrente seg over to terminer. Slik at ved det tidspunktet her, så er kapitalen her K1 pluss R i andre, siden det er to terminer. Så den kan vi gjerne kalle K2. Og det første innskuddet vårt, det forrente seg i tre terminer, 1, 2, 3. Så her er det K1 pluss R opphøyd i tredje, og den kan vi kalle K3. Så summen vår, oppspart 3 annuitet, det er jo K1 pluss K2 pluss K3. K1 pluss K2 pluss K3. Altså, det er summen av disse der som er lik. K ganger 1 pluss R pluss K ganger 1 pluss R opphøyd i andre pluss K ganger 1 pluss R opphøyd i tredje. Da ser vi at den summen her, det er geometrisk rekke, og grunnen til det er at hvis vi ser på to påfølgende ledd, for eksempel K3 delt på K2, så er det lik K1 pluss R i tredje, og gang K1 pluss R i andre. Og da strykes den mot den, og to av disse der strykes mot to av dem der, slik at det står igjen bare med 1 pluss R. Og tilsvarende får vi om vi tar K2 delt på K1, da står vi igjen også med det samme, konstanten, som er kvotienten. Så det betyr at det her er en geometrisk rekke. Geometrisk rekke. Og da vet vi fra en tidligere video at vi har en formel for summen av en geometrisk rekke. Og summen av en geometrisk rekke er gitt ved det her. Så la oss se på det i vårt tilfelle. For i vårt tilfelle her så er vår A1, det er jo dette leddet her nå. Og kvotienten, det er dette leddet. Så da blir summen S3an, det er da A1, som er det her, K1 pluss R, gange. Så er det K i nte, jo, men kvotienten vår, det er jo 1 pluss R, 1 pluss R i tredje, minus 1, kvotienten minus 1, og kvotienten er fortsatt 1 pluss R, minus 1. Og da ser vi at den eneren der og den eneren der strykes, slik at det vi står igjen med da er bare K1 pluss R gange 1 pluss R opphøyd i tredje minus 1 delt på R. Så dette er altså den summen der for det tilfellet når vi har tre terminer. Altså vi har en treer der og vi har en treer der. Og i det tilfellet vi har n terminer her, så vil altså den treeren der gå mot n. Slik at vi nå kan oppsummere dette her i en læresetning som sier følgende. Oppsparingsannuitet SN. Dersom vi setter av kapitalen K ved begynnelsen av hver termin, så er oppspart beløp SN an
etter terminen, en termin etter siste innskudd, gitt ved dette uttrykket. Og det ser vi, det jo bare generalisering av den her. Og vi ser at der det K 1 pluss R, det den. Så det 1 pluss R i NT minus 1 delt på R. Der altså SNN oppspart beløp en termin etter siste termin, og K sparebeløpet som vi setter inn hver termin, og N antall terminer og R renta. Igjen så vil jeg legge på den figuren her, for den sier ganske mye. Den sier altså det viktige her, altså en termin etter siste innskudd. Det altså ved det tidspunktet. En termin etter siste innskudd, og siste innskuddet her. Dersom vi derimot spør spørsmålet, vi vil ha S-en umiddelbart etter siste innskudd, altså der, da får vi en helt analog utledning og helt analog forklaring, bortsett fra at da faller dette leddet der, 1 pluss R, bort. For da går vi glipp av den siste terminen med rente. Så den U-en her står for umiddelbart, altså oppspart beløp SNNU umiddelbart etter siste beløp K avsatt, gitt ved denne formelen. Og de to her formlene veldig like, med den eneste forskjellen at denne formelen har en ekstra termin i seg. For vi har en ekstra termin å forrente beløpet på, mens det har ikke den. Så vi ser på umiddelbart etter siste innskudd.